Nei, altså Grand Prix, nei, jeg vet ikke. Jeg synes Grand Prix mangler litt tyngde. Er det et ord? Ja, ja, tyngde. Easy entertainment. Jeg trenger ikke anstrenge meg for å følge med. Grand Prix? Ja, det rimer jo på ski, ikke sant? Nei, herregud altså. Herregud, jeg synes det er noe dritt, ikke sant, Håkon? Kjersti! Håkon? Nå må ikke du være så jævlig negativ. Ski er jo dritkult, så det må jo Grand Prix også være. Rybak er jo kjempesexy. Ja, Rybak er fin. Grand Prix! Grand Prix! Hæ? Enten kjører jeg Israel som... Hei! Jeg er kjempeglad i Grand Prix, Julio! Matkappel, denne damen skal du lete lenge til på et kjoff. Enten så er det Israel. Nå er det dette! Hei! Hæ? Ja. Ja, det er bare gutta på stripa. Vi er de beste venner. Enten så er det Israel som vinner. Vi er de beste venner. Eller så er det Tyskland og Belgia, så... Hei! Jævla homofile som danser i glitterkjorta! Nei, sett deg heller over til TV2 Sporten og ser på en fotballkamp med Brann. Kan jeg gå? Ja, ja. Au, faen! Nå går vi hjem, Kjersti! Nå går vi hjem! Ha en balsamert aften!